Ok, da fikk vi tak i vampyr. Oh. Coins. Nå har vi full stamina bar. Yes. Stamina bar. Oi, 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 oi. Hva skal vi ha da? Fyll opp stamina bar. Yeah! Åh, oh, nei. Jeg gjorde det bare litt for å... Hva er det for den avfannet? Det er det som liker godt. Det er som å flyve inn i fjeset på oss. Ja. Det er som bildefortellingen til alle andre i kassen. Kaste budskap i fjeset. Ja, nettopp. Oi, yeah. Emilie hadde funnet to ut av to. Det var bare kapittel 1. Vi brukte to episoder på kapittel 1. Faen, vi har alt fem. Ja, men jeg håper det er kule levelet nå. Fjell. Fjellkapittel. Fjellkapittel! Oh. Oh god, why? What the fuck is that? Han fule fulen. Å, ja. Drunk on ice er det i grønne til. Det tror jeg er siste bossen. Yes. What's the meaning of the stone? Why do you punish me like this? Okay, hva vet du med plassen her? Det er som bare lage en plass til ingen sted. Bare for å fylle leveren. Jeg tror det er at jeg må... Åh, herregud, Dark Souls. Er det Dark Souls 2 ut av det jeg har sett for å ta her? Ok, så hvordan skal jeg gjøre det? Åja, du må lure inn til å sitte der. Nei, skal jeg skyte med duga? Ja. Skal vi ta en liten bit, skal vi se. Og det var derfor jeg måtte gå dit, for å få ikke duga. Ja. Ok. Ja. Så må du løpe over som i Dark Souls. Akkurat som Dark Souls. Nei, jeg må bare gjøre det igjen, for at... Skal vi ta en liten titt, skal vi gjøre det? Ja. Boopeti boop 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 boop. Derfor er det vi skal ha en liten. Oi. Stopp på en femøring, jeg skulle helt ikke. Kamel, hvit! Hvit på det, hva faen? Man stopper på en femåring. Ikar, kom igjen! Jeg har jo ikke tid til å legge den fremme for dette. Og så greier jeg ikke å se hvor fin er han. Og så skrøper han jo så fort. Nå er det din måte. Fuck! Der, ja. Du er jo da, så nå må vi ikke bruke bannordet, hæ? Det er på engelsk. Ingen vil forstå det, ingen. Ja. I følge... Lama, er det kroke. Sikkert kroke, og så støy på ham. Nørr. Åh. Det er et hover-sound, det der. Det er bedre enn Star Trek. Åh faen, åh faen! Jeg trykte på firekant i stedet for... Det der var helt min feil på. Ikke spillet sånn, for at jeg trykte på firekant i stedet for... Rote oss sitt ansikt kommer til å være borte til vi har spilt gjennom dette nivået. Her kan du sa, jeg kan ikke lukte snakke eller se lenger på denne... Men du snakker jo nå. Det er en illusion. Egentlig bare mumler deg. Nei. Hva har jeg sagt om mumling? Det går jo ikke an! Han stopper jo alltid litt for langt unna det. Og du må bare time det. Time alt rett til det. Olsenbanden, vet du det? Ja, Olsenbanden. Jeg hadde faktisk...
alle de der voksne og sånne filmene. Du også? Ja. De som samlet voksne på i går. Men har du Fleksnes? Ja, jeg har alle Fleksnes. Hemlighet. Ok, hei. Ok. Det er så mange veier å gå. En linear game. What? Ja, men det er, det er egentlig ganske linear, for det må egentlig gå nesten egentlig overalt, men det er veldig unlinear for å være så linear. La deg utfordre! Checkpoint! Jeg vet ikke hvordan veien man egentlig skal gå, og hvem som er hemmelighet, og hvor jeg egentlig er. Det er sånn max. Hva er det som er oppe? Ingenting. Jeg må jo bære det hodet for å greie å komme. Vi trykker alltid på firkant når vi skal gjøre det, men vi glemmer at ekstra kan ha det. Just stormen ned at den er trykk. Det er bare sånn det høres ut når du bygger. Skal jeg gå over her? Jeg skal gå inn i hemmeligheten, kanskje for en vampy. Kanskje for en vampy. Ja, det er fant hemmelig. Jeg tror hvis du går over der med den der, så er det noen blod som vil lette. Oi, what? Det er ikke akkurat fett. Ser du? Ah, nå er det hemmelig. Vampy. Der. Ser du? Min egen vampy. Yes. Så får vi ligge på pengene. Ser du? Unnskyld. I Mario så er money life for at du får ligge på pengene. Her er money nesten life. Nesten. Nei, money gir deg mer energi. Men det er sånn, du kjøper noen exercise. Det er sånn Red Bull. Ja. Bare at jeg blir trøtt av Red Bull. What? Ja, men det gir ikke energi. Det gjør kanskje vinger, men ikke energi. Red Bull gir deg energi. Hva er vi her? Checkpoint! Skal vi sette den her? Nei, du må ta den opp på den. Opp av den. Den jassen er så... Calming. Det går ikke gitt. Nei, du må putte den på den kroppen. På den siden. Kroppen? Gisofi. Det er ikke en gisbar. Checkpoint. Nei, det går bra. De måtte. De er ikke gyrt for deg. Skal vi til å snitte en del? Dagen gyrt en del. Oi, Wow, første gang jeg er eisen der. Jaced. Du, skal vi være litt stygg mot serien vår, eller? Det kommer an på hva du mener om. Nei, for grunn av at jeg har bare lyst til å... Spiral Mountain. Oi, shit. Reference til Banjo Kazooie. Nei, Banjo Tooie. Jeg har lyst til å... gi det. Ah, kom deg vekk av din punky. Åh, se, så søt. En liten lama. Ah, samme for meg av din nepe. Jeg er kondormann! Å, herregud, jeg trodde det var kondommann! Ikke nok med at jeg er forvandlet til i lama, her står jeg alt på til å snakke med en mann utkledd som ful. Å, for et liv. Ja, men lama snakker ofte til meg. What the fuck? Typisk. Pip, jeg kan fly! Pip, pip! Retard. Du tror du kan fly? Okay, nei, kondommann. Gjør deg klar til utskyldning. Men det er liksom, han er kondommannen, og han står der. Hva jeg skal gjøre da? Skal jeg liksom skyte han? Wow! Jeg bare raste inn i ræva på han. Du ræv kjørte kondommannen. Ok. Det er en hemmelighet, det er en sånn åpen dør rett opp ned. Jeg kan notere at det er sånn en hemmelighet. Nei, vi har allerede funnet det, begge hemmeligheter. Ja, men det er sikkert sånn hånda hemmelighet. Litt sånn, like, én penger. Men hvor er det? Bare spør den da. Nei, jeg må opp. Nei, her.
Jeg går... Nei, du kom inn der. Ja. Jeg kom ut der. Yeah! Yeah! Nytt lykkes. Yay! Jeg tror vi burde... Slutte? Tida, ja. Den har vi 10 minutter. Ha det!